The Gamlebyen Modelljernbanesenter, meaning the Old Town Model Railway Center, is located in the Old Town of Fredrikstad in Norway. It is currently Scandinavia's largest model railway public layout. The center was started by Arne Børresen, who has been a lifelong model railroader. Det begynte med Lego I 1970. Da fikk jeg et modelltogsett I Lego av mine foreldre til jul for 50 år siden snart. Märklin, det var da jeg var en 12-13 år, og mine foreldre hadde ikke økonomi til å kjøpe Märklin, sånn at jeg måtte da ut og gå med avisene, lokalavisen I Fredrikstad, på ettermiddagen som ungdom, og da var det sånn at disse inntektene jeg fikk inn på den jobben der, brukte jeg til å kjøpe Märklin-tog for. The center was founded after an unusual event. Ja, det var rett og slett som en konsekvens av et Norge rundt-innslag I 2004. 30. januar 2004 så ble anlegget vi hadde på vestsiden I Fredrikstad her vist fram for hele Norges land. Og etter det innslaget som varte I 4 minutter og 13 sekunder så var det rett og slett en telefonstorm. Folk ville komme fra Narvik I nord til Kristiansand I sør og til Göteborg I sørvest for å se på det anlegget som da Norge rundt hadde presentert. Eller altså dette anlegget vi hadde sto I et hus hvor du nærmest må være speider for å finne fram. Så jeg tenkte da umiddelbart at vi må lage et modelljernbaneprosjekt på et sted hvor det bor folk. Og da var det dagen etter den fredagen at jeg reiste til Gamlebyen og begynte å lete etter et hus som kunne passe for det formålet. Så svaret på spørsmålet rett og slett, det startet med et Norge rundt innslag. Så vi får si heia NRK. For non-Norwegians, Norge Rundt, meaning Around Norway, is a weekly TV show which airs every Friday after the news around 1930. It has been on air since 1976. The contents are happy news of stuff which happened all around Norway during the previous week, like animal news, tractor races, craftsmen, nature and much more of this kind. The construction of the layout did happen at once and took a couple of years. Nei, det lar seg ikke gjøre å bygge alt på en gang når det blir så omfattende som det så vi startet med å bygge inni her ved juletider I 2007. Vi måtte bruke faktisk 2,5 år på å reise lokalen her. Og det ganske komplisert å drive bygningsvirksomhet inne I Gamlebyen. Man skal forholde seg til mange forskjellige myndigheter. Så det ble en litt tidkrevende prosess, men ved juletid I 2007, for 13 år siden, så startet vi da å bygge anlegget som ble åpnet for publikum da 4. september I 2010. Det ikke noe spesielt tema. Vi prøver å skille bymiljøer fra landskapsmiljøer. Altså, du kan jo ikke ha en bondegård stående rett ved siden av en bygård, så vi har delt det inn som best vi har kunnet. Men Vi har jo et kontinentalt preg I hvert fall, det må vi jo si. Det jo et typisk tysk, sveits, østerriksk anlegg, men også med innslag fra Norge. The layout consists of two sections which are not connected with each other. The surface of the layout is approximately 400 square meters, and there are around 2 kilometers of track. Section 1 is laid as a dog bone and a sideline. The train starts in the upper part and then climbs a helix to reach the bridge, which crosses to the island part. Then it drives down the helix, stops at the station and passes in front of a beer garden. Then one more helix down and passing through a glass tunnel in the floor. Then the helix up again to reach the eastern part. Then the truck crosses the stairs and has a big round in the shop to reach the western part. And then one more helix down and it reaches a station and then it drives back. Section 2 has a couple of round builds. There is also a glass tunnel there in the floor. Next to section 2 there is an actual scale model of Fredrikstad Old Town with all the details, including its model railway center. The tracks are Märklin sea tracks. Each section is controlled by its own ESU Echos, which is controlled by WinDigiPet. A new section is under construction and should open in a not too distant future. Ja, planen for den jo at vi skal prøve å få dette her ferdig til jul I 2021. Men vi har ingen endelig dato klok av skade. Vi har altså åpnet flere byggetrinn her underveis, eller altså byggetrinn 1 og 2. Og det ble litt hastig med å få det ferdig til 4. september I 2010 og 12. desember, altså 12.12.12.
Sånn at vi har lært at vi må prøve å parkere den datoen eller plassere den datoen når det nærmer seg. Over the years, the Model Railway Center has developed to the most visited attraction in Fredrikstad. Vi er oppe på en sånn 45.000, 47-48 kan det bli I år, men det nærmer seg 50.000 mennesker. And the visitors come from everywhere. Fra I grunn hele Europa, når det ikke en unntakstilstand som nå, men det en hovedvekt på Norge, Sverige og Danmark. Arne would have done some stuff differently if he would start again. And this advice many should take to his heart. Det sånn at man legger år til år og blir stivere og stivere I kroppen, ikke sant? Det har ikke du merket kanskje, men det sånn at, ikke sant? Så det å bevege seg opp I et anlegg, det blir jo verre og verre etter hvert som året går. Så kanskje vi skulle egentlig ha bygd det lettere tilgjengelig for vedlikehold. Altså at man har da slankere seksjoner. Men vi har flere yngre også som med I det miljøet her. Så da får de ta seg av det vi andre ikke I stand til å få fikse. This summer, the center expanded their business and bought a tourist train. Jo, grunnen til det at vi synes at Gamlebyen trenger et turisttog. Og tog jo vår kjernevirksomhet. Så det kunne jo ikke passe bedre enn at vi kjøpte det toget det sto på perrongen og var til salgs. And some last word from Arne. Fremtiden ser lyst I møte. Det sånn at livet kan ikke bestå av spill, spill, nett, nett, skjerm, skjerm, data, og Twitter og Twitter og farmen og karmen og alt det her. Vi nødt for oss å ha noe som litt håndfast. Og når du bygger opp et sånt hus som det her, så har du I hvert fall vist at du kan mestre noe. Du kan mestre mye på en skjerm også, men det en liten diff da mellom det virtuelle leken og den praktiske. Ikke annet enn velkommen til Gamlebyen Modelljernbanesenter, og vi kan love en fantastisk opplevelse. Vi jo noen sosialister, vi som her, hvor vi altså tilbyr inngang for 40 kroner per pers for barn, med pølse og brus på billetten, og 50 for voksne med pølse og brus på billetten, inklusive togtur rundt I Gamlebyen. Så, men vi driver litt sånn som en viss matvarekjede. Vi kutter prisene og satser på store volymer og håper at folk blir veldig fornøyd med mye kvalitet og en hyggelig inngangspenge. The center is centrally located and you won't miss it when you arrive in the old town of Fredrikstad. There are even parking places right in front of it. As of 2020, electric cars still parked for free. There is a small cafe in the back where you can drink something or grab a Norwegian hot dog, which is included in the entry price. It is open each weekend between 11 and 16 on Saturdays and 12 and 16 on Sundays. It is also open every day during Norwegian school vacations. Check their website on gbmj.no. In the next video, I will give you a review of this popular Fredrikstad attraction. You can write in the comment what you mean it will be.